Doktor Games. Fuck off. Piss off. Shit. Piss off. Fuck off. Du er AIDS, ass, gammel. Du har gått vent. Du er AIDS, ass. Hvorfor lever du? Hæ? Hvorfor lever du? Ta en flytte på en lapp på PC-en. Blir så tråkk her. På sånn svær sånn hvit lapp. Putt i panna. Litt ned på Grønlandstorget nede i Oslo. Og på forholdskampen. Og så ligger det en times tid. Så sier vi ha det, ha det. Det er en sopefaen, altså. Det er faen for bedriten, skitten, fitte du er, altså. Gå og drep deg selv, da, kamerat. Du er deilig, altså. Gå og så drep deg selv. Gjør det. Stygge megahore. I et spill, selvfølgelig, sant? Men i et spill er bare kødde, altså. Men husk at morita han der er karen her, han der er morita han Dr. Games. Hun er faktisk sier meg, nei du V-spill, hun er faktisk en jødebanker. Hun banker jøder. Og det synes jeg er veldig vondt, for jeg støtter jøder. Takk for det, Jesper. Nei, vær så god på det. Jeg er jødebanker, ja, ikke sant? Pa, pa, pa,